Hjertelig velkommen til Bare Egil reagerer på ting, episode 3. Dette her har jeg gledet meg veldig til. Det har vært en kjemperespons på de første videoene i denne serien. Kjempeglad for at folk har kommentert og kommet med gode forslag til hva jeg skal reagere på. Det har vært en overveldende respons, og de aller fleste ønsker jo at jeg skal reagere på Bare Egil reagere på ting episode 2. Dette er en oppgave jeg ser på med stor ærefrykt. Jeg hadde egentlig mest lyst til å se på episode 1 en gang til for å øve meg og se litt hva, ja, om det ble noen forskjeller, om jeg hadde lært noe. Men siden responsen er så overveldende på at jeg skal gjøre episode 2, så gjør jeg det. Men aller først så må jeg ta litt reklame. Vi har en sponsor. Det er Duplex Records, som har nettopp kommet med to plater. Den nye plata til Bare Egil Band, Norge på kryss og tvers, volum 4, som finnes på alle digitale plattformer. Maroder har kommet med plata Skjør anledning, som i tillegg er ute på vinyl. Og så er det en ekstra godbit at da Bare Egil Bands debutalbum absolutt ikke kommer på vinyl for første gang nå før jul, med release i slutten av måneden, november. Så gå inn på Big Dippers hjemmesider og bestill den platten. Finn linken nede i kommentarer, ikke i kommentarfeltet, men i beskrivelsen. Men når det er sagt, så er det vel bare å dundre i gang med selve reaksjonsvideoen. Ja, hjertelig velkommen tilbake til Bare Egil reagerer på ting. Vi har kommet til episode 2. Ja. Det har vært en voldsom pågang på denne lanseringsdagen for Norge på kryss og tvers, ja. Volum 4. Fin introduksjon, det er litt mye rot i bakgrunnen, synes jeg jo kanskje. Kunne godt tatt meg bry med å rydde litt. Filmer det og legger det ut, det har vært en voldsom begeistring der ute. Forklarer konseptet bra, synes jeg, men overdriver kanskje litt hvor stor begeistring og hvor mange som har meldt tilbake. Det synes jeg kanskje litt gjennomskuelig, at det ikke er fullt så mange som jeg gir inntrykk av. Men nå begynner det å ta seg opp da. Nummer 1, og kommentere det. Så det tenkte jeg skulle gjøre, synes jeg var en god idé. Det hadde jeg vel egentlig allerede bestemt meg for, før noen begynte å foreslå det. Nå går det litt på tomganger, synes jeg. Oi. Åh, rotet opplegg, kunne jo fått på høretelefonene i forkant og gjort seg klar da. Okay. Så var utrolig arrogant, og så bare... Hei, sånn. Hva skjer, folkens? Ja, ble litt stille, kanskje? Jo, altså, jeg sitter og ser på... Hallo. Åh, oh, den der er god. Det later som at han tror at han snakker til... Den er litt lettvint. Åh, skal selvfølgelig ha med litt sånn der... Og så liksom sånn selvkritisk, later som man ikke synes at, eller later som man synes at det med reklamen er unødvendig, men så har han nettopp sittet og reklamert for sin nye plate. Det er så inkonsekvent. Renn av videoer hvor jeg spiller gjennom hele katalogen min. Renn av videoer, ja. Den er god. Kommet med én sånn video. Veldig så kritisk han skal være. Renn av reaksjonsvideoer i stedet. Må jeg prøve å fokusere litt på det positive, og ikke bare sitte og kritisere. Det blir utrolig surmaget, men som gidder å se på en fyr som bare sitter og kritiserer og kritiserer. Så jeg vil teste meg. Kunne rydde deg til bakgrunnen og kanskje jobbe litt mer med... Åh, sitter og kritiserer at jeg ikke er rydda i bakgrunnen, så er det ikke rydda. Jøye meg. Selve kommenteringen da. For å være sikker på at det skal alltid være så mye sånn der tullprat før selve innholdet. Det er jeg faktisk litt bedre til å være enig i, at det kan bli litt mye sånn introduksjon. I stedet for å sitte her og småprate om det først. Folk skjønner jo opplegget som man... Det er et poeng at jeg har funnet fram noe jeg har rettighetene til selv, så at det ikke blir noe... Ja, det poenget har jeg faktisk glemt, men det er jo det er veldig lurt det der, for det gjelder jo faktisk også med den videoen nå, at jeg har rettigheten til både den forrige og den forrige og den forrige, så det er fortsatt ikke noe fare for at jeg blir saksøkt for det da. Da er vi i gang. Farger faktisk da på det grunntaket. Ja. Så det er vel den der første episoden som er den dårligste hvitbalansen, hvis vi skal se på det.
raskt bringer inn det med hvordan det er på plata da, for å lokke folk til å høre på plata. Smarting. Ja. På introen. Ja, det kanskje jeg burde også gjøre det, snakke litt mer om selve plata, ja. Synes jeg faktisk da, kanskje den originale musikkvideoen bedre enn kommentarvideoen etter tilfellet. Ja, når det gjelder utsnitt, hvitbalanse, lys, så er det faktisk da forrige kommentatorvideo er jo da helt på høyde eller bedre enn selve grunnvideoen. Ja, da fikk jeg ikke helt med meg hva jeg sa, for at jeg satt og kommenterte. Burde kanskje av og til pause videoen og kommentere litt uten at videoen går under, men det blir så utrolig mye mas når jeg skal ettersynke det. Jeg er ikke helt stø på det der, hva heter det for noe? Den tekniske aspekten her sliter jeg litt av med. Det tar veldig lang tid å rendre disse videoene, blant annet. Og det kan være greit for meg også, for det hender at jeg glemmer disse låtene, at jeg lurer på hvilke korder det er når jeg skal spille dem. Ærlig i hvert fall at jeg utleverer litt av mine egne svakheter. Ja, det er faktisk at den der nystillingen i kamera er litt... Ja, det er sikkert litt slitsom for folk at det sitter en fyr og bare... Med det og sånn... Rælælælælælæ! Rælælælælælælæ! Rælælælælælæ! Rælælælælælælæ! Rælælælælælæ! Ja, dette her er... Det blir bare mer og mer feil, denne greien. Jeg skjønner at denne låta der er blitt en hit. Ja, fin låt. Kjempebra refreng. Svinger, ja. Fin melodi. Selv om jeg roter med refreng, eller roter er en annen tolkning da. En annen tolkning av melodien, ja. Det hører man vel ikke så godt lenger i den, når det har blitt så mange... Oi, skal jeg zoome litt med der? Ja, for fort. Ja. Blir stolt... Samme litt instrumenteringen fra plattinnspillingen. Ja, det var det der igjen. Altså, pass på at man plugger skiva i tillegg. Det er, ikke, det er jo ikke dette her som burde være hovedproduktet egentlig, men det er sånn det er blitt. Da. Det er jo ikke plata som folk er interessert i. Folk er interessert i alt det dildal man lager rundt. Ja. Trøblet pusten, rett og slett. Slutten trakk litt ned der. Ja, og det gjelder kommentarvideoen også, som at jeg ikke... Jeg var litt treig på det. Det siste ordet, at jeg hadde litt inntrykk at det var litt kols. Ja. Det der var veldig gripende. Da ble jeg sittende og følte veldig med. Altså, jeg glemte nesten å kommentere, så det beklager jeg. Det kan jeg vel nesten ta på forskudd til neste kommentatorvideo, at jeg ble litt fraværende der på slutten, for jeg ble sittende og bare nyte. Jeg synes det var veldig lærerikt. Jeg tror rett og slett dette her. Det var lærerikt, men jeg tror jo kanskje at jeg pika nok med forrige videoen. Hvis jeg skal kommentere denne videoen her i real time, så vil jeg nok si at det ble litt vanskelig for meg å følge med og kommentere på samme tid. Så dette her etter og ut, så blir det nok litt svakere, disse her kommentarvideoene mine. Ekkokammer da, hvor man bare hører. Litt søkt akkurat det, men ok. Litt unødvendig å være så kritisk til alt med forrige kommentatoren, sier jeg. Altså, kan dere la noen av de tingene stå som de er? Ikke kritisere alt. Det har kommet så veldig mye spørsmål akkurat. Flere både reaksjonsvideoer og... Ja, men kom gjerne med kommentarer. Synes dere det begynner å ta på seg da? Er den vitsen brukt opp? Eller skal vi bare gønne på og kjøre på med enda flere kommentatorvideoer hvor Egil reagerer på sin egen reaksjonsvideo? La meg få høre hva dere synes. Jeg synes dette her, det er gøy, men jeg merker at jeg synes det begynner å gå på tomgang allerede, så jeg håper jo egentlig at dere ikke vil ha mer nå. Men det kan jo ikke jeg, det kan ikke jeg bestemme. Det må dere stå for seg. Jeg har vist for dette enorme prosjektet som blir mitt livsverk. Da ønsker jeg deg bare en riktig god dag videre. Tusen takk. At du sjekker ut Norge på kryss og tvers volume 4 på Spotify, ja, Tidal, god idé. Apple Music, YouTube, Google Play, hvor du nå enn hører på... Litt lang oppsummering der på slutten. Jeg tror folk skjønner tegningen raskere som så. Terningkast 4, ja. Akkurat som denne reaksjonsvideoen her, mens den forrige kanskje var en klar femmer. Det var mer en terningkast 3, eller kanskje helt ned på toeren, fordi at jeg har den nødvendig å overvurdere planen. Ja, nå er det mye tomprat igjen. Lang utro, burde være unødvendig. Ta mitt ord for god fisk, for jeg er en jukefant.
Ja, det i hvert fall sikkert at jeg kan være litt uetterrettelig, så det synes jeg var gode siste ord. Tusen takk for at dere så på den her også, og jeg håper at vi slipper å lage flere av dette her. For dette her er en tynn vits.